så har vi kvelds andagsholder. Vi er så glad for å ha han med oss, en kjent pastor i Norge, som har vært i mange byer. Det er Leif Jakobsen. Han er pastor i metodist i Sentralkirken, det er en metodistkirke i Bergen, like ved Fløibanen. Så der kan du gå når du er i Bergen. Han er også leder for diakonisse og evangeliseringsrådet i metodistkirken. Vær så god, Leif. Ordet er ditt. Takk skal du ha, Finn Jarle. Jeg må få takke for invitasjonen til denne viktige sommerkonferansen. Det er jo her det skjer. Og la meg begynne med å gratulere den internasjonale kristenambassaden med en ny nasjonal leder i Norge. Du er rett mann for denne oppgaven, Dag Øyvind. Meget kunnskapsrik, utrolig brennende og passegal. For det må man jo være, skal man gå mot strømmen. Jeg må også få lov til å takke deg, Leif Velrop, og din kjære Gunvor, for en formidabel innsats gjennom en mannsalder. Det har vært en stor velsignelse for Norge, det vil evigheten vise, og for kristenfolket her i landet, ved et utrettelig arbeid når det gjelder å gi informasjon om Israel, og velsigne Israel, og tale fred til Guds eiendomsfolk. Så takk, Leif og Gunvor Velrop, for innsatsen. Året var 1543. Det var gått 26 år siden han spikret opp sine 95 teser på kirkedøra i Wittenberg, og protesterte mot den romersk-katolske kirkes avlatshandel. Dette året, 1543, utga han en bok med titlen «Von den Juden und ihren Lügen», om jødene og deres løgner. Hva skal vi kristne gjøre med dette fordervelige, fordømte jødefolket? Jeg vil gi dere mitt omtenksomme råd. Brenn synagogene deres, skolene deres, brenn husene deres, brenn bønnebøkene deres, innfør dødsstraff for rabbinere som underviser, opphev beskyttelsen når de reiser på veiene, ta fra dem deres eiendeler. Lutherske kirke, regner jeg med, har for lengst tatt avstand fra Martin Luthers oppfordring i denne boken. Den var grovt krenkende og antisemitisk. Og sitatene som jeg begynte med er sterkt forkortet og forenklet. Originalen egner seg nemlig ikke til høytlesning. Men selv om antisemitten Luther i denne boken står som et grelt eksempel på fordommer og teologisk forfall, så sto han faktisk i en tradisjon helt fra oldkirken, der man ikke fant plass for Israel i Guds frelseshistorie. Han var også med å legge grunnlaget for jødehatet som kom til å spre seg som en pest i Europas åndsliv i årene som fulgte. Kirken har ingen stolt arv i sin behandling av jødene og Israel. For å sitere IT-historiker Håkon Harke, før holocaust var det i brede kretser legitimt å forakte jøder i kristendommens navn. Ja, det kan sies enda sterkere. Jødehatet var et av kristendommens identitetsskapende ytringsformer. Og man kan ikke tale med kappe og krage fra kirkens talestoler eller fra byens torg om politikken i Midtøsten, uten å vite at man forvalter kirkens katastrofale mangel på autoritet i moralske spørsmål hvor jødenes eksistens står på spill. Sitat slutt. Vatikanet anerkjente ikke staten Israel før i 1993.
Men kirkens historie innehåller også et annet budskap. Da Philip Jakob Spener i 1675 skrev Pia Desideria, eller fromme ønsker, og dermed startet pietismen, så markerte dette en helt ny måte å se på jødefolket på. Hør bare. Israel er Guds utvalgte folk. Vi må elske jødene. Forkynnelsen må tilpasses at de er jøder. Vi må ta avstand fra tvangsomvendelser. Vi skal bli ett folk i Jerusalem. Vi skal en gang bo sammen på Sion. Jeg er personlig stolt av å tilhøre en slik tradisjon. Og disse to retningene har opp igjennom historien levd side om side i kristne kirker og menigheter. Erstatningsteologien i sine ulike varianter og nyanser, og arven fra pietismen med sin kjærlighet til jødefolket, der opprettelsen av staten Israel blir sett på som oppfyllelsen av profetordet og et verk av den Gud som styrer historiens gang. Men denne kampen mellom disse to retningene er ikke et indrekirkelig anliggende, langt derifra. Det handler om ideologi, om politikk, om overbevisning, ja, om selve sivilisasjonen. Opp igjennom historien har jødefolket bevart sin egen art og sitt særpreg. De har skilt seg ut. De har alltid vært røsten til de andre. Derfor er måten en kultur behandler jødene på den beste indikatoren på den kulturens humanitet, eller mangel på humanitet. Ikke fordi jødene er spesielle, men fordi de er de andre. Hvordan forholder vi oss til dem som ikke er som oss? Grekerne, de forkastet jødene og foraktet jødene fordi de ikke ble grekere. Og romerne fordi de ikke ble romere. De kristne fordømte jødene fordi de ikke ble kristne. Tenk på Spania i 1492 med inkvisisjonen. Muslimene så ned på dem fordi de ikke tok imot islam. Og nazistene ville fjerne jødene helt og holdent fordi de ikke var arere. Men jødene nektet å forsvinne. Nå har jødene fått sin egen stat, sitt eget land. Men kravet fortsetter om at jødene må oppgi dette og oppgi sin egen art. De anklages for imperialisme og okkupasjon. Selv om jødenes tilknytning til dette landet går tilbake dobbelt så langt som den kristne historie, og tre ganger så langt som islams historie. Jonathan Sachs, sjefsrabbiner for Storbritannia og det britiske samveldet, sier det slik i sin bok Future Tense, som jeg anbefaler på det varmeste. Ironien i samtidens anklage om at den moderne staten er en imperialistisk makt er at siden Josvas tid for mer enn 3000 år siden er det bare under jødisk styre at Israel har vært en selvstendig nasjon. Ikke en del av et imperium. Landet har vært styrt av assyrerne, babylonerne, perserne, aleksandrinerne, ptolemeerne, seleuciderne, romerne, bysantinerne, umayyaderne, abbasiderne, fatimiderne, seljukinerne, korsfarerne, ayyubidene, mamelukkene, ottomanerne og den britiske mandatmakten. Men kun under jødisk styre har det vært en selvstyrt stat. Og den staten er nå den viktigste hindringen for opprettelsen av kalifatet. Den store imperiedrømmen som deles av Al-Qaida, ISIL, Hamas og Hizbollah. Sitat slutt. Nå blir kristne som støtter Israels rett til et land kalt fundamentalister og kristensionister. Det skal visst nok være noe fæle greier. Kampen står
om de gammeltestamentlige landløftene, om de fremdeles gjelder. Det skilles mellom antisemitisme og antisionisme. Ingen vil være antisemitt, men å være antisionist, det helt greit. Holocaust blir faktisk brukt som et retorisk virkemiddel mot Israel. Nå det palestinerne som offere, mens Israel undertrykkende og overgripende. Det ropes på en rettferdig fred, og det manes til boykott av israelske varer og av selskap som handler med Israel. Men det et historisk faktum at Israels nasjonale karakter ble angrepet lenge før staten Israel ble opprettet. Og man glemmer at krav om boykott av jødisk handel har vært første fase i jødehatet i vår moderne historie. Og vi vet hva det har ført til. Landløftet, løftet til Israel, gjelder fremdeles. Det står ved makt. Det hører med til de betingelsesløse løftene som Gud har gitt israelittene. Esekiel sier det slik: «Jeg vil samle dem fra folkene, og samle dem fra landene, og føre dem til deres eget land. Og jeg vil røkte dem på Israels fjell, og i dalene og på alle steder i landet hvor de bor.» Sjefsrabbiner Jonathan Sachs sier: «Det finnes bare én jødisk stat, et bitte lite land. 0,25% av landmassen til den arabiske verden. Men dette landet, Israel, har gjort ekstraordinære ting. De har absorbert immigranter fra 103 nasjoner som taler 82 språk.» Og Jonathan Sachs sier at det som skjer i staten Israel er et uttrykk for kraften i den befalingen som Moses ga til israelittene: «Velg da livet for at du må leve.» Om du vil være realist i dagens Israel, sa statsminister David Ben-Gurion, må du tro på mirakler. Israel og jødefolket historiens største mirakel.